Der for hele ungdomstida min. Nå har jeg et kjempeproblem her. Da var vi jeg og Bjarte kjæreste. Sånn vilt og hemningsløst forelskelse-kjærestepar. Men vi hadde ikke tenkt at vi skulle bli mamma og pappa. Da var vi studenter. En utrolig fin tid. Det var sånn her, det å være student var det synes jeg kledde meg godt, altså. Og jeg nøyt det å være ung voksen. Friheten, å stå på egne ben og bestemme selv. Og da var jeg for sen i forhold til menstruasjonen. Jeg tok en graviditetstest på do, og den var positiv. Det var ikke noe hyggelig, det var ikke noe glede fra min side i det hele tatt, men en sånn der drit. Sånn liksom. Det var ikke sånn der kritisk ung, men bare så enormt glad i frihet. Og hadde bare lyst til å nyte å være meg og Bjarte. Følte på en måte at jeg sto i en sånn der spenn mellom det å ville rømme ifra realitetene på en måte til en veldig sterk personlig overbevisning om at abort ikke er et alternativ. Og jeg tenkte at nå trenger jeg å snakke med noen hjemme til. Jeg fikk raskt lov til å komme og snakke med de damene der. Og det husker jeg som en utrolig flott opplevelse. To damer, voksne damer, kloke damer, som møtte meg med omsorg og respekt. Og da fikk meg til å reflektere over den situasjonen jeg var i, hva jeg hadde i meg og rundt meg av ressurser. Ble jeg bare overbevist om at uavhengig av Bjarte, så har jeg kapasitet, styrke. Altså, jeg har alt jeg trenger for å kunne bli en god mor. Da er jeg overbevist om at jeg kom til, altså, jeg skal bli mamma. De fikk meg til å tro på meg selv, rett og slett. Og til å innse at et liv med barn ikke nødvendigvis er et fengsel, eller på, altså det skulle gå helt fint. Og det var ikke sånn at de på en måte la noe press, eller fortalte meg hva jeg skulle gjøre, men det var måten de stilte spørsmålene på. At vi kunne på en måte reflektere sammen, som gjorde at jeg selv på en måte bare kjente at ja. Så ble hun født. Og den opplevelsen av å få henne i armene, det var helt fantastisk. Det var en sånn enorm euforisk opplevelse, hvor jeg tror jeg aldri kjent på så sterke følelser i hele mitt liv. Jeg syntes synd på de andre mødrene på sykehuset, for at de måtte jo se at mitt barn var så mye vakrere enn deres. Og at de på en måte, det var nesten som jeg på en måte følte at jeg måtte nesten beklage over at ikke de hadde fått så vakre babyer. For jeg synes hun var så nydelig, og det og var jo det, men i ettertid så skjønner jeg at jeg kanskje ikke var helt objektiv der og da. Det var en sånn forelskelse og en sånn lykke og glede og ærefrykt. Tenk at vi har vært med å lage dette lille mennesket. Det var en sånn lykke å bli mor at det er helt ubeskrivelig. Helt ubeskrivelig. Det tror jeg på en måte at den kontrasten mellom usikkerheten min og bestemmelsen min som ble tatt, og den enorme gleden og lettelsen og takknemligheten og for å være med på dette, at det, da tror jeg følelsen ble forsterket. Jeg tror virkelig at mange, mange flere, hvis de bare hadde fått tro på at de kunne, tro på at de kunne klare, at det kom til å gå bra. Et svangerskap varer i 9 måneder, og takk Gud for det, for at du kan omstille deg fra et nei, det går ikke, til et ja, jeg er klar på 9 måneder. Og at det kan gå helt fint. Selv om man er ung, eller selv om man ikke har alt på plass. Det hadde jo ikke vi heller, jo var unge, fattige studenter, skal jeg til å si. Men det har gått helt fint. Og etter å snakke med Amathea, så var jeg overbevist om at det kom til å gå helt fint. At jeg hadde det som trengtes. Så jeg tenker at det hadde vært så utrolig fint hvis flere hadde skjønt
hva som bor i de. Vi må ikke tenke at vi må legge list og så alt for høyt, for en unge vil ikke ha en høy list, vil bare ha masse omsorg og kjærlighet. Det er jo det et barn trenger.